takk. Tusen takk til Jens og kjære, kjære alle sammen. Det bestandig litt høytid når forslag til nytt partiprogram skal presenteres. Og det sånn det skal være. For når Arbeiderpartiet presenterer ny politikk i dag, så blir det norsk politikk i morgen. Før jeg begynner med selve presentasjonen, så skal jeg takke. Først så vil jeg takke de tusenvis av partimedlemmene som har diskutert og sendt inn gode forslag til programkomiteen. Så vil jeg takke alle utenfra partiet som har bidratt både med konkrete forslag og med nyttige diskusjoner. Så skal jeg takke alle undergruppene som har hatt mange møter og kommet med gode forslag. Det kunnskapsgruppa til Trond og Marianne. Det velferdsgruppa til Hadia. Det samhold og tillitsgruppa til Jonas. Det likestillingsgruppa som Anniken har ledet. Det ringvirkningsgruppa som Gunnar Berge har ledet. Det ungdomsgruppa som Jette har ledet. Og det fremtidsverkstedene som Astrid og Karin har hatt ansvaret for. Og der partifolk i hele landet har deltatt. Så skal jeg takke programkomiteen for gode diskusjoner, iherdig jobbing og en veldig god samarbeidsånd. Og til slutt så skal jeg takke sekretariatet. Det dere som har holdt styr på alle forslag, på alle tekster, og som har sortert ut essensen fra alle diskusjonene vi har hatt. Det dere som har ført programmet i pen. Så en særskilt og spesiell takk til Marte, til Kristine og til Maria og Øyvind fra partikontoret for en kjempe innsats over lang tid. Kjære venner, Trygve Bratteli ble en gang spurt om hvorfor Arbeiderpartiet var så dominerende i norsk politikk. Vi forsto den tid vi levde i, og ga svar menneskene trodde på, var Brattelis svar. Så enkelt og så vanskelig. Og jeg tror det to hovedgrunner som peker seg ut for hvorfor vi fortsatt Norges største folkeparti. For det første, vi har noen grunnleggende verdier, og dermed et kompass å orientere etter når landskapet endrer seg. Frihet, likhet og solidaritet ligger til grunn for alt det vi gjør. Og for det andre, vi har en stor partiorganisasjon og et tett samarbeid med fagbevegelsen og med andre folkebevegelser i Norge. Vi klarer å kombinere ideer og virkelighet, ideologi og hverdag. Kort sagt, vi har retning og vi folkelig forankret. Når vi lager program for fremtiden, så skal vi være tydelige på hvem vi på hvem vi representerer og på hva som driver oss. Vi står for samhold. Vi tror på menneskets evne til å løfte sammen, til å ta ansvar for hverandre og for fremtiden. Vi mener et godt fellesskap en forutsetning for individuell frihet. Fellesskapet skal være der for deg når du trenger det. Gi deg trygghet. Men et godt fellesskap kviler også på at det stilles forventninger og krav til mennesker. At alle skal være med og bidra. Når vi lager et program for fremtiden, så skal vi ha klart for oss hvor vi vil. Vi skal være tydelige på hva som målet, nemlig det å skape et trygt og rettferdig Norge. Et Norge som gir alle frihet og muligheter. Vi vil at folk skal ha trygghet for jobb, for egen økonomi og for gode velferdstjenester. Og det ønsker vi at programmet vi nå presenterer skal bidra til. At folk skal møte fremtiden med optimisme. Og utgangspunktet veldig godt. Norge et bra land å bo i. Vi et av de beste landene å drive næringsvirksomhet i. Det enkelt å skape sin egen arbeidsplass. Vi et samfunn med små forskjeller.
forskjeller. Tilliten mellom menneskene i Norge er stor, og det samme er tilliten mellom menneskene og myndighetene. Når vi nå lager et partiprogram for fremtiden, så skal vi ha klart for oss hvilke utfordringer landet står overfor. Økonomisk uro i Europa. Stadig større kunnskapskrav. Demografiske endringer. Økt internasjonal konkurranse. En rivende teknologisk utvikling, klimaendringer og folkehelse. Og når vi lager et partiprogram for fremtiden, så skal vi møte utfordringene folk møter i deres hverdag. På arbeidsplassen, på skolen, i fritidsaktivitetene, i møte med helsetjenestene og i omsorgstjenestene. Det dreier seg om mennesker, unge og gamle, midt i livet. Sterke og svake, friske og syke, ansikter og levde liv. Programforslaget er nettopp for de her menneskene, mennesker som bor og lever i Norge. Når vi lager partiprogram for fremtiden, så skal det angi samfunnsretning. Det skal være forankret i den virkeligheten folk kjenner, og det skal peke på morgendagens løsninger. Programmet beskriver hvordan vi skal ta Norge videre. Og kjære partifeller, de neste 4 årene skal vi bygge landet videre. Forberede Norge for fremtiden, skape et godt samfunn for alle. Om 17 år så vil vi være 1 million flere innbyggere enn i dag. Det vil kreve mye av oss som samfunn. Og vi må ta noen valg. Noen prioriteringer ligger fast for Arbeiderpartiet. Vi vil bruke mer penger på velferd fremfor skattekutt. Vi vil slå ring rundt et sterkt fellesskap med likeverdige tjenester for alle. Og vi vil fortsatt ha et sterkt trepartssamarbeid. Norge er et godt land å bo i, men det er ikke noen selvfølge. Den norske modellen har tjent oss godt, og vi vil bygge videre på den. Siden 2005 har vi jobbet hardt for å gjøre Norge til et enda bedre land for alle. Vi har gode resultater å vise til, men nye oppgaver skal løses. De siste årene har vært preget av økonomiske uroligheter i Europa. I mange land har arbeidsledigheten bitt seg fast på et veldig høyt nivå, særlig blant de unge. Vi ser økende sosial uro i flere land, og velferdsordningene mange steder er under sterkt press. Og den internasjonale økonomiske uroen vil prege Europa i lang tid fremover. Så langt har Norge klart seg godt. Men vi er et lite land med tette bånd til verden rundt oss. I utrygt farvann er det viktig at Norge har en trygg økonomisk styring. Det er helt avgjørende for å sikre norske arbeidsplasser, og det er avgjørende for et konkurransedyktig næringsliv over hele landet. En av de viktigste grunnene til at vi har lyktes så godt i Norge, det er at folket er i arbeid. Gjennom arbeid og innovasjon så sørger arbeidstakerne og bedriftslederne for at Norge går godt. Sammen skaper vi verdiene som sikrer velferden for fremtiden. Siden 2005 så er det skapt over 340 000 nye arbeidsplasser i Norge. Siden 2005 er det blitt enklere å starte og drive bedrifter. Bare i fjor ble det etablert over 25 000 nye aksjeselskap. Så det går bra i Norge, men i de gode tiderne så skal vi legge til rette for morgendagens næringsliv og arbeidsplasser. I programmet prioriterer vi å satse på kunnskap og forskning innenfor de næringene vi har særskilte forutsetninger for å lykkes. Vi prioriterer å ruste opp infrastrukturen og forenkle møte mellom offentlige etater og næringslivet. Vi vil digitalisere flere offentlige tjenester og få ned saksbehandlingstida i
planprosesser. Vi vil bidra til at IKT-næringen fortsatt skal være viktige vekstnæringer i Norge. Og vi vil videreføre en aktiv næringspolitikk. Vi skal diskutere de viktige sakene for fremtiden i Norge. Også der ulike hensyn står opp mot hverandre. Også der vi kan være uenige. Konsekvensutredning av områdene utenfor Lofoten og Vesterålen, det er et sånt eksempel. Dette er en viktig diskusjon for Norge, og ikke minst for Nord-Norge. Og derfor er det også en viktig diskusjon for Arbeiderpartiet, og derfor tar vi den saken opp i programkomiteen. Der flertallet altså ønsker å gå videre med en konsekvensutredning av de uåpne delene av Nordland 6, Nordland 7 og Troms 2, og deretter ta stilling til spørsmålet om petroleumsaktivitet i de her områdene. Og et mindretall ønsker ikke å konsekvensutrede de samme områdene. Kjære partifeller, trygge arbeidstakere er dem som yter best. Et høykompetent, organisert og anstendig arbeidsliv er et konkurransefortrinn som gjør at norske arbeidstakere er blant dem som skaper mest per arbeidstime i hele verden. Vår norske samfunnsmodell, med sterke og ansvarlige fagforeninger, organiserte arbeidsgivere og en engasjert stat, det er avgjørende for norsk vekst. Derfor skal vi forsvare og videreutvikle den norske arbeidslivsmodellen. Siden 2005 har vi lansert to tiltakspakker mot sosial dumping. Nå vil vi innføre nye tiltak i en tredje handlingsplan. Sammen med partene i arbeidslivet skal vi sikre en god allmenngjøringsordning for å hindre sosial dumping i de bransjene som er mest utsatt for det. Faste og direkte ansettelser skal fortsatt være hovedregelen i norsk arbeidsliv, og vi skal bevare sykelønnsordninga. Vi har nådd flere nye likestillingspolitiske mål de siste årene. Vi skal sette oss nye mål også for de neste årene. Og den største jobben å gjøre nå er nettopp på jobben. Flere kvinner må få mulighet til å jobbe heltid. Blant annet gjennom flere heltidsstillinger i helsetjenestene, og ved at deltidsansatte blir ansatt i den stillingsbrøken de reelt sett har. Dessuten foreslår vi et mål om at 40% av lederne på de øverste nivåene i staten skal være kvinner. Og vi foreslår at også gutter skal få kjønnspoeng på utdanninger der de er underrepresentert. Samfunnet endrer seg. Det gjør også vanene våre. Blant annet hvor vi handler og når vi handler. De siste årene har vi som forbrukere fått et mer fleksibelt tilbud. Det er veldig bra. Samtidig så har denne utviklingen ført til press på rettighetene til de ansatte i varehandelen. De mangler vern og medbestemmelse som andre arbeidstakere har. Det er nødvendig å modernisere disse reglene. Vi ønsker å ivareta folks tilbud uten at det går på bekostning av arbeidstakerne sine rettigheter og innflytelse. Og i programmet så foreslår vi derfor en gjennomgang av disse reglene. Åpningstidsbestemmelsene skal være en del av denne gjennomgangen. Og i tråd med den norske modellen skal også dette gjøres i samarbeid med partene i arbeidslivet. Arbeidslinja er en forutsetning for den norske modellen. Det skal lønne seg å jobbe. Arbeiderpartiet skal føre en politikk som stiller klare krav om å bidra, samtidig som vi skal være aktive for å inkludere dem som gjerne vil jobbe, men som ikke får muligheten i dag. Derfor vil vi ha graderte ytelser,
mulighet til å være delvis i arbeid hvis man syk eller ufør. Vi vil få arbeidsledige under 25 år raskt inn i arbeid, skole eller annen aktivitet gjennom målrettet tiltak. Vi vil sikre flere tilknytning til arbeidet gjennom tidsbegrenset og langsiktige lønnstilskudd, og vi vil utvikle flere trainee-programmer, utprøvingsjobber og opplæringsstillinger for å inkludere grupper som i dag står utenfor arbeidslivet. Derfor vil vi også stille krav om aktiv arbeidssøking, kvalifisering eller rehabilitering for dem som får sosialhjelp. Vi vil styrke innsatsen mot trygdemisbruk, og vi vil ha tydelige sanksjoner ved misbruk av sykepengeordninger. Vi vil forhindre trygdeeksport, og derfor vil vi vri innsatsen fra kontantoverføringer til tjenester, der det mulig og i større grad enn i dag knytte plikter til kontantoverføringene. Kjære partifeller, arbeid til alle jobb nummer én for Arbeiderpartiet. Det har bestandig vært vårt hovedmål, og det kommer det bestandig til å være. For å skape gode og trygge arbeidsplasser, så må bedriftene våre ha gode konkurransevilkår, og folk må kunne komme raskt til og fra arbeid. Og derfor en god og moderne infrastruktur helt avgjørende. Det viktig for byene, og det viktig for distriktene. Det viktig for hele landet og menneskene som bor her. Og derfor samferdsel et satsingsområde for oss. Det handler grunnleggende sett om å få hverdagen til å gå opp. At toget går sånn at man kommer seg på jobb når man skal. Og at man rekker å komme seg hjem igjen for å hente ungene i barnehagen, og at man kommer seg til fritidsaktivitetene. Og ikke minst så handler det om at veiene trygge, sånn at liv ikke går tapt. Vi var den første regjeringen til å oppfylle Nasjonal transportplan, og vi har ikke bare oppfylt, vi overoppfyller. Og det gjør vi til tross for at vi har økt ambisjonene kraftig. Ved at vi i inneværende transportplan har gått inn for å bygge vei, bane og havner for 100 milliarder kroner mer. Nå gjennomfører vi tidenes satsing på vei, jernbane og havner. Vi gjennomfører tidenes opprustning av infrastruktur, og det syns rundt om i landet vårt. Siden 2005 så har vi økt samferdselsbevilgningene med 64%. Og sånn litt en passant, da Høyre styrte sist mellom 2001 og 2005, da var økningen på 6%. Her gjør vi en forskjell. Vi gjør mye på samferdsel, men vi skal ikke slå oss til ro med det. Og derfor vil vi fortsette å øke satsingen på vei, bane og sjøtransport. I programforslaget så peker vi veien videre. Vi skal satse enda mer på moderne kollektivløsninger i og rundt de store byene. Blant annet ved at staten går tyngre inn i finansieringen av kollektivtransporten. Vi skal bidra til verdiskaping over hele landet ved å prioritere transportkorridorene og stamveinettet. Vi skal korte ned planprosessene både på kommunalt og statlig nivå for å få raskere og bedre fremdrift av prosjektene. Og vi skal sikre forutsigbar prosjektfinansiering av de viktigste samferdselsprosjektene på egne budsjettposter. Og så skal vi også utarbeide en nærskipsstrategi for å få mer gods fra vei til sjø. Vi har økt investeringstakten på norske veier, på jernbanen og sjøtransporten til et historisk nivå. Vi har høye ambisjoner, og vi holder det vi lover. Om ikke lenge så skal vi legge frem Nasjonal transportplan for perioden 2014-2023, og nok en gang så skal vi vise at vi både har vilje og evne til å bygge landet.
Vi skal gjennomføre et taktskifte også i boligpolitikken. Og det viktigste nå, det å få bygget nok boliger. Beregninger viser at det behov for rundt 40 000 nye boliger i året. Derfor må vi sette klare mål for boligbyggingen. Og vi skal stille krav til en koordinert stat og til at kommunene regulerer nok areal til nok boliger for å møte befolkningsveksten. Og for å møte dette behovet så må boligbyggingen vektes tyngre opp mot andre formål. Vi må stramme inn på innsigelsesinstituttet og på annet regelverk for å forhindre forsinkelser. Dessuten så skal vi bygge 2000 nye studentboliger i året og gjøre det lettere for de unge å etablere seg i egen bolig. Kjære partifeller, nå har jeg snakket mye om arbeid og samferdsel. Det to veldig viktige områder for å sikre fremtidens Norge. Men det aller viktigste likevel barna våre. Det dem som fremtiden. Og det tilbudet vi gir dem, sånn at de skal ha en trygg og god oppvekst. Vår barnehagesatsing noe av det største vi har fått til siden 2005. Den enorme utbyggingen av barnehageplasser, maksprisreformen, retten til barnehageplass, dette blant de resultatene vi har aller størst grunn til å være stolt av. Barnehagene viktig for vår satsing på kunnskap. Det å ha gått i barnehage, det å lære språk, det å lære ved å være sammen med andre barn, det en god start i livet. Og for småbarnsforeldrene så det en helt annen hverdag i dag enn det var før 2005. Ikke minst for oss kvinner. Som sagt, vi skal være stolt over det vi har fått til på barnehageområdet, men nå skal vi videre. Og derfor skal vi i neste periode gradvis utvide retten til barnehageplass, sånn at ungene som også født etter 1. september skal få begynne i barnehagen. Og derfor tida inne for å innføre to opptak i året. Men vi vil mer. For vi har gode barnehager i Norge. Tusenvis av ansatte gir ungene våre trygghet og utviklingsmuligheter. I perioden som har gått har vi satset tungt på utbygging. Nå skal vi ha et enda klarere fokus på kvalitet. Og kvalitet i barnehagen, det handler om de ansatte. Om å ha nok ansatte til å se ungene og kunne følge opp hver enkelt av dem. Kvalitet handler også om å nok faglærte ansatte. Og derfor vil vi frem mot 2020 øke andelen med pedagogisk kompetanse og andre faglærte i barnehagene. For hvis foreldrene skal være trygge på barnehagetilbudet, så må de også vite at det voksne der som har tid til ungene. Og det hjelper ikke å ha et fint pedagogisk opplegg hvis ingen har tid til å sette det ut i livet. Så kvalitet i barnehagen, det handler om kompetanse hos de ansatte, men også om nok ansatte. Og derfor vil vi sikre nok voksne i barnehagen, og derfor foreslår vi å innføre en bemanningsnorm innen 2020. Vår barnehagepolitikk har forandret folks hverdag, og med dette programmet gjør vi hverdagen for barna og barnefamiliene våre enda bedre. I 2005 og 2009 gikk vi til valg på å skape en kunnskapsskole som skulle vektlegge elevens læring. Det har vi gjort. Norsk skole har blitt bedre.
Internasjonale undersøkelser viser at vår skolepolitikk virker. Elevene lærer mer, og de lærer bedre. Men dette har ikke kommet av seg selv. Norsk skole har blitt bedre fordi vi har ført en politikk som har løftet fellesskolen. I 2005 så stoppet vi den høyredominerte regjeringen sin massive privatisering av den norske skolen. Vi vil fortsatt si nei til kommersielle private skoler i Norge. Vi vil ikke ha en skole som skaper større forskjeller mellom elevene. Vi vil ha en fellesskole med ambisjoner på vegne av alle elevene. Vi vil ha en skole der elevene skal få støtte tidlig. De nasjonale prøvene og kartleggingsundersøkelsene gir oss viktig kunnskap om tilstanden i skolen og til den enkelte elev. Men det er ikke noe poeng i å kartlegge hvis resultatene ikke blir fulgt opp. Og det er ikke noe poeng i å få slått fast at lille Ole ikke lærte å lese når han skulle, hvis det ikke blir satt inn en ekstra innsats som gjør at lille Ole faktisk lærer å lese, og får oppleve mestring i de første avgjørende skoleårene. Og derfor vil vi innføre et lese-skrive-regneløfte, sånn at alle elever får tilegne seg grunnleggende ferdigheter når de skal. Siden 2005 så har vi innført 6 flere undervisningstimer i grunnskolen og på ungdomsskolen. Nå vil vi utvide med ytterligere 2 matematikktimer på ungdomstrinnet. Siden 2005 så har vi satt inn mange tiltak for å få ned frafallet i den videregående skolen. Nå vil vi gjøre fellesfagene på yrkesfaglige studieretning mer praksisrettet, uten at vi reduserer kunnskapskravene. Vi vil tilby intensiv opplæring mellom ungdomstrinnet og videregående opplæring for elever med svake grunnleggende ferdigheter. Vi vil gjøre de yrkesfaglige utdanningsprogrammene mer fleksible gjennom modeller som kombinerer praktisk og teoretisk opplæring, og vi vil ha flere læreplasser både i privat og offentlig sektor. Så går et flertall i programkomiteen inn for at elever med godkjent fagbrev skal regnes som generelt studieforberedt, og at det legges til rette for relevante forkurs i høyere utdanning. Mens et mindretall i programkomiteen vil at flere elever med godkjent fagbrev skal regnes som studieforberedte til relevante studier. Karl-Eirik ja, har nå avslørt hvor han står i den saken. Ja. Vi har alle forskjellige talenter, og vi lærer på ulike måter. Alle elever skal møtes med tydelige forventninger, og skolen må sikre at hver enkelt får noe å strekke seg etter. Derfor foreslår vi at flere ungdomsskoler skal kunne utvikle sin egen profil som temaskoler, og legge til rette for at elevene på ungdomstrinnet kan fordype seg innenfor utvalgte områder. Vi foreslår dessuten at alle fylker skal ha minst én videregående skole som spesialiserer seg i realfag. Vi skal ha trygge skoler hvor elever som ønsker større utfordringer skal få det. Vi skal ha en skole der den enkelte elev blir sett og fulgt opp. Og det viktigste for å sikre at elevene får god læring, det er å ha gode lærere. Og derfor vil vi innføre flere 5-årige lærerutdanninger. Vi vil starte forsøk med opptaksintervjuer til lærerutdanningene. Vi vil stille krav om obligatorisk forkurs for lærerstudenter som har lavere karakter enn 4 i norsk og matematikk fra videregående. Vi vil øke antallet etter- og videreutdanningsplasser, og vi vil avbyråkratisere skoledagen. Norsk skole er inne i en god utvikling,
men vi har større ambisjoner. Norsk skole skal bli enda bedre. Kjære alle sammen, noe av det viktigste vi gjør som samfunn, det er å ta vare på våre eldre. Sikre at alle eldre i Norge skal ha en trygg og verdig alderdom. Vi lever lenger, og de aller fleste eldre er friske. De skal ha et godt tilbud om en aktiv alderdom. Men våre eldre blir stadig eldre, og vi får flere som trenger omsorg. Og det å møte våre eldres omsorgsbehov i fremtiden er en av de største oppgavene vi står overfor som samfunn. Siden 2005 så har vi kommet betydelig lengre med å gi et bedre tilbud til de eldre. Vi har rustet opp og bygd ut sykehjemsplasser og heldøgns omsorgsplasser. Vi har fått på plass 22 000 nye årsverk innen omsorgstjenestene. 17 000 helse- og omsorgsarbeidere er nyutdannet eller har fått etterutdanning. Og vi har styrket kommuneøkonomien med over 60 milliarder kroner, sånn at kommunene både har kunnet ansatt flere og bygd ut sykehjemsplasser. Eldreomsorgen i Norge er i all hovedsak god, men mye kan gjøres og skal gjøres enda bedre. Og derfor skal vi i neste periode fortsette vår nasjonale opptrapping av eldreomsorgen. Det skal vi gjøre ved å heve kvaliteten, ha flere tilbud, bedre tilbud og ansette flere med kompetanse. Kjære partifeller, dem som trenger pleie og omsorg har krav på et tilbud bygget på god kunnskap hos de ansatte. Og derfor må vi rekruttere nok kvalifiserte ansatte til pleie- og omsorgstjenestene. Fremtidens pleie og omsorg skal preges av nok personale, høy kompetanse, nytenkning og utvikling. Vi må tenke nytt og fremtidsrettet om fag og metoder, om organisering, bruk av teknologi og om samarbeid med frivillige og pårørende. Vi foreslår at vi i neste periode skal fullføre omsorgsplan 2015 og så lage en ny og forsterket omsorgsplan 2020. Og i den planen så skal vi øke med 10 000 nye årsverk i helse- og omsorgssektoren fra 2015 til 2020, samtidig som det planlegges for ytterligere vekst fra 2020. Så vil vi øke andelen ansatte med formell kompetanse i helse- og omsorgssektoren, sånn at minst 3 av 4 har sånn kompetanse. Vi vil øke antallet helsefagarbeidere, sykepleiere, ergoterapeuter og fysioterapeuter i sektoren. Og vi vil at kommunene skal lage utviklingsplaner som viser behovet for rehabilitering og bygging av heldøgns bo- og omsorgsplasser. Så skal staten videreføre en tilskuddsordning og en god kommuneøkonomi for å sikre at alle som trenger plass får det. Svært mange av dem som bor på sykehjem i dag lider av demens. De plassene som bygges og pusses opp, de må derfor være tilpasset de behovene demente har. Og sykehjemmene må være tilrettelagt på en sånn måte at beboerne opplever trygghet og omsorg. Dem som lider av demens skal ha et godt innhold i hverdagen selv om de er syke. Og derfor skal dagaktivitetstilbudene bygges videre ut. De aller fleste mennesker ønsker å bo hjemme så lenge som mulig. Og det skal vi strekke oss langt for å få til. For å nå det målet så må flere oppgaver løses annerledes enn før. Ny teknologi kan gjøre det mulig for flere å bo hjemme lenger. Ved å ta i bruk velferdsteknologi kan flere få hjelp,
og hjelpen kan bli bedre. Det kan gi mer nærhet mellom mennesker, mer trygghet i hverdagen og muligheter for et mer sosialt og aktivt liv. Ny teknologi kan bidra til fremtidens trygghetsboliger, og for ansatte så kan bruk av ny teknologi frigjøre tid til omsorg. Så vil jeg understreke. Kompetansen og erfaringen til de ansatte, det er helt avgjørende for å sikre en god omsorg. Teknologien kan aldri erstatte det. Og vi skal også ha med oss at innovasjon og nytenkning, det handler om mer enn teknologi. Og det er viktig at de ansatte kan være med på å videreutvikle omsorgstjenestene, og at ny forskning og kunnskap tas i bruk hele tiden for å gi et best mulig tilbud. Det grunnleggende for oss, det er å bygge en omsorgstjeneste som sikrer eldre et verdig liv, respekt, valgmuligheter og et privatliv. Og derfor foreslår vi at eldre skal få tilbud om veiledning i hverdagsmestring og rehabilitering og forebyggende hjemmebesøk. Vi ønsker å sikre at dem som mottar hjemmetjenester kan ha en fast kontaktperson, innflytelse over hvem som kommer hjem til seg og medbestemmelse over hva som skal utføres. Og vi ønsker å bedre samarbeidet med de pårørende. Ideell sektor gir et tungt bidrag til dagens eldreomsorg. Og de frivillige er avgjørende for å sikre fremtidens eldreomsorg. Det frivillige arbeidet forsterker og utfyller det offentlige velferdstilbudet. Og derfor vil vi legge til rette for et tettere samarbeid mellom offentlig sektor og de frivillige organisasjonene. Vi får flere eldre eldre og flere med omsorgsbehov i fremtiden. Som samfunn er vi forpliktet til å gi dem en trygg og god alderdom. Derfor er eldreomsorg fortsatt en hovedoppgave for oss i årene som kommer. Vi har kommet langt med å gi våre eldre et godt tilbud, men vi har større ambisjoner. Vi vil mer. Dersom du blir syk i Norge, så skal du kunne være trygg på at en av verdens beste helsetjenester står klar til å hjelpe deg. I Norge skal alle ha tilgang til gode helsetjenester når vi trenger det. Dette er en bærebjelke i den norske velferdsmodellen. I Norge lever vi lengre, flere får behandling, flere sykdommer helbredes og flere overlever. Siden 2005 har norske helsetjenester løftet seg betraktelig. Vi skal være stolt og takknemlig overfor de tusenvis av menneskene som hver dag står på og som sikrer oss helsetjenester i verdensklasse. Vi skal være stolt, men vi skal bli enda bedre, og vi har høye ambisjoner også for de norske helsetjenestene. De demografiske endringene i Norge vil kreve mye av oss som samfunn, også innenfor helse. Det vil kreve store investeringer og fortsatt omstillinger. Norske helsetjenester skal fortsatt være et offentlig ansvar. Egenbetaling ved bruk av helsetjenestene skal være lav. Ingen skal bli utestengt på grunn av økonomi. Vi mener at det må være god politisk styring for å få de beste resultatene innenfor helse og sykehus. Derfor vil vi at staten fortsatt skal eie sykehusene i kombinasjon med regional og lokal medvirkning. Siden 2005 har vi samlet avanserte behandlinger på færre sykehus. Det har gitt økt overlevelse for eksempel av hjerteinfarkt, trafikkskader og kreft. Vi vil at Norge fortsatt skal være i front for å ta i bruk nye medisinske og teknologiske muligheter. Så mener vi samtidig at mindre kompliserte behandlinger fortsatt skal gis ved mindre enheter. Og det betyr at vi må jobbe for at flest mulig kan få hjelp hjemme eller nær der de bor når det er mulig, uten at man forringer kvaliteten i det tilbudet de får. Vi vil øke
antal behandlinger ytterligere, redusere ventetiden for sykehusbehandling med å øke kapasiteten, med å bedre organiseringen, bedre samhandlingen med kommunene og forebygge bedre. I neste periode vil vi øke fleksibiliteten og derved åpningstiden ved sykehusene. Vi vil ha flere ansatte på heltid, færre på deltid. Vi vil fjerne unødvendig rapportering slik at helsepersonellet kan bruke tiden sin på pasientene. Vi vil ha raskere diagnostisering ved alvorlig sykdom. Vi vil ta i bruk de mulighetene IKT gir, blant annet ved at alle skal ha tilgang til egen pasientjournal på nett, og at det skal arbeides mot målet om én innbygger, én journal. Og så vil vi også her styrke samspillet og samarbeidet med ideelle og private aktører for god helhet i helsetjenesten. Det er viktig med forutsigbare avtaler for ideell sektor. Vi har et godt helsevesen i dag, men vi har høyere ambisjoner. Vi vil gjøre norske helsetjenester enda bedre. Kjære venner, vi skal være stolte over det vi har fått til siden 2005. Norge har gått fremover. Aldri har flere vært sysselsatt. Produktiviteten er høy. Norsk skole er i kraftig fremgang. Norsk sykehus behandler flere, og de behandler bedre. Aldri har norske kommuner og lokalsamfunn hatt så gode muligheter til å utvikle seg, og aldri før har det blitt investert så tungt i vei og bane. Resultatlista er veldig lang, og jeg kunne ha fortsatt. Norge er inne i en av sine sterkeste vekstperioder i historien, og dette har ikke kommet av seg selv. Vi er rik på naturressurser, men den utrolige utviklingen vi får være med på, det handler ikke om naturressursen. Den handler om hvordan vi har forvaltet naturressursene. Den handler mer om mennesker, om kunnskap og om politiske retningsvalg. Vi skal være stolte over den norske samfunnsmodellen. Vi skal bygge videre på den når nye oppgaver skal løses. Og vi har store ambisjoner på vegne av Norge. Og kjære venner, vårt program handler om hvordan vi vil ta Norge videre i sosialdemokratisk retning. Jeg har trukket frem mange av de tingene som står i programmet, men der er mye mer. I komiteen har vi hatt et veldig godt samarbeid. Vi har klart å bli enige på de aller fleste områdene. Men vi er ikke enige om alt. Arbeiderpartiet er et stort folkeparti. Partiet vårt rommer mange av de debattene som vi ser foregår, også ellers i samfunnet. Vi skygger ikke unna debatter som er viktige for Norge. Nå får vi tid til å diskutere programforslaget frem mot landsmøte. Og der kommer det sikkert også nye spennende innspill. Og på landsmøtet i april skal vi sammen vedta et endelig program. Et program for å ta Norge videre. Tusen takk for oppmerksomheten.